Jeg var så god fyr. Faen, jeg smykker han. Ja, ja. Nei. To ganger. Hallo alle sammen, det her er Karoline og det her er Kine. Hei! Og nå er vi også sammen! Vi skal gjøre 7 Second Challenge. 7 Second Challenge. Dere har sikkert sett mange videoer av det her før, så dere vet hva vi gjør. Wow. Good. Yeah. Lego. Du er riktig. Siden du er gjest, så kan du få begynne med en ting til meg. Ok. Kan du si så mange ord du kan på K, på kysken? På K? Ja. Klar, ferdig, gå. Krus, kaffe, kanel, korn, krutt. Forlåt som du ikke visste. Okay. Okay. Klar, ferdig, gå. Krus, kanel, kaffe, kunst, kanin. Ja, ferdig. Ja. Det var veldig bra, men ja, jeg vet ikke hvor mange ord det var. Nei, jeg gjør det. Fem eller noe. Ja. 7 sekunder på å si 6 dyrlyder. Ja, ferdig. Mø, voff, miau, brrrr. Bæ! Ja, altså, nå er det godt. 10? 10, ja, ja, sure. Siden jeg likte veldig godt denne yoga-modellen, ja. Så derfor skal du gjøre en yoga-pose på kysken. Ok, jeg må... Er det en yoga-pose? Ja. Ja, ja, takk. Veldig bra. 20 sekunder til å si tallet på... Tallet 1 på 5 språk. 1, 1, 1, 1. Ja, jeg klarte sånn 4. Ja. Nå skal du ta så mange selfies du klarer på kysken. Klar, ferdig, gå. Jeg vet ikke hva jeg driver med. Ferdig! Okay. Jeg tror jeg gjorde det fort av meg. Ja, ja. 12, oi. Oi! Sånn er 30 eller noe. Jo. Ja, ja. Selfie master. Har du 7 sekunder på å danse en hjemmelaget kyskenmarsdag? Ferdig, gå. Yay! Woo! Vi skal ta et bilde og poste det på Instagram. Nei, nei, nei. Men du har kode! Hvorfor må jeg kode? Kan du gi meg litt grunn? Ok, greit. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Oi! På å sende en Snapchat til 2 personer, og det må være forskjellige bilder. Sånn? Ja, det gikk akkurat, ok. Wow! Du skal etterligne så mange norske utover, er du klar da? Ok, ok, ok. Ja, ferdig, gå. Jeg heter Kine. Var det riktig? Hei! Mari! Nei, vet du, det var feil. Mari! Ja, jeg tror det var sånn 3. Ja. Du har 7 sekunder på å si mitt og ditt navn baklengs. Enilur. Nei. Nei. En. Ja, det er over. Hæ? Enilur. Gikk det så? Ja. Hallo, det var nesten en. Ja. Enilur. Det var nesten likt. Jeg er stolt til deg. High five. Takk. Woo. Husk å subscribe på Ine. Nei, nei, hva faen? Hva faen? Herre! Nei! Jeg glemte å si en K. Det var så teit. Håper du husker det nå da. Ja. Jeg håper dere likte videoen. Takk for at dere så på. Og dere må huske å abonnere på Kine. For å se mer av hennes fine ansikt. Ja. Legg ut videoer 5 ganger i uka. Ja, ja. Selvfølgelig. Selvfølgelig. Hei!